da er vi i gang. Og det er Frank på plass der. Det er Markus Hetland som fikk en god start. Går inn i føringen her sånn, så blir det et bytte i svingen, ja. Her er tett. Det er 177 Lukas Klingstrøm. Markus Hetland som kommer Finland opp og Sverige en gang til. Hvis vi ikke Markus Hetland gir seg. Det er Christian Aar som jager nå på den tredje streka. Det tipset med å trå helt inn var kanskje smart. Side om side. Men det blir svensk seier foran Norge, og Norge og Sverige.